Der i juli valgus, julegata fagner seg åpna, og sentralt i den marsjen, det var... Ja, det var jo handelsene som står for det da, og så har jeg vært liksom som kom fram og sier en del ganger da. Så, det, ja. Kultursjefen. Var. Ja, du har alltid kultursjef. For julegata åpninga. Ja. Nei, da, jeg, mye folk i dag? Ja, bra. Det så litt spøk ut akkurat til å starte når det startet opp, men så plutselig strøyner du til de siste fem minutterne, så det hever mange hundre, hvis ikke å si tusen. Hvis ikke å si tusen? Ja, tror jeg, faktisk. Nei. Nei, hva sier du på det? Nei, jeg mener at det må ha vært et sted rundt 700 til 1000. Det er veldig, veldig bra oppmøte. Nissefar, hva kan du si om arrangementet som du har hatt mye regi på? Det var veldig flott. Det begynte vel i 1990 med å gå tog, fakkeltog, og det har blitt mer og mer etter hvert. Og stakkars Håvard, han måtte da være, etter hvert som toget gikk fremover, tenne i gatelysene, så han hadde en voldsom jobb med å løpe foran og plugge kontakter. Han kjenner alle stikkontaktene i hele Fagernes, uten at eieren vet om det. Den vi snakker om, det er sjefen over alle sjefene når det gjelder lys og elektrisitet i det offentlige rommet i Fagernes. Hauk Håvard Myhrvold, hva kan du si om årets utgave? Jeg vil gjerne ha litt mer lys over hovedgatene. Jeg skulle gjort det i år, men det får vente til neste år. Ja, det er 25 år i år, da, så det er klart vi må gjøre noe på år nummer 26 også. Hvem er det som, eller hvor mye koster det arrangementet vi har vært med på nå? Nei, det er vel enkelte ting som ikke kan måles i penger, vil jeg si. Nei, vi tipper 25, cirka. Det er ikke noe mer enn det. Det er en meget vel verdt penger. Bruk av penger, det synes jeg absolutt. Nissefar, du fikk tent julelyset opp på Kviteberg. Ja da, det ble gjort i år som alle andre år. Og det er lenge siden vi tente det første. Og den gangen det var flytrafikk til Fagernes, så begynte da flyverne å peile seg inn på Kviteberg når de skulle finne leiren, og så svingte de ned til leiren etterpå. Ta deg en tur til Fagernes, og så opplevde den fenomenale julestemningen. Kuldegrader, snø, fulle butikker og utrolig mye trivelige folk der. Bare ønsker alle sammen. God jul! God jul! God jul! God jul. Thank you.